trenger restriksjoner ut av disse tre landene. Og så har jo Trump allerede innført et... Så blir det altså for det meste oppå oss her. Kan hende det kommer litt bygge i nordlige deler av Nordland den første delen av dagen. Ellers er det stort sett oppå oss her. Og muligens da enkelte bygge på kysten av Finnmark. Temperaturen er fra det selv. Det har gått å lære oss litt av den kvelden. Fanda og Uganda. Det er litt sånn svært. Ja, det sykler rundt der. Og da gitt seg hvor ekstremt dårlig form av varer. Man jobber i hvert fall hardt i kulissene. Og plass da blir ansatt. Håper det blir altså alt sammen, jeg tror vi alle trenger å synge litt i sommer etter det vi har vært igjennom. Du får ha god spasertur hjemme. Jo takk skal du ha. Så nå det din tur. Extraoptical.no. Så får du se. Dere var her nå. Er det som holder avstand? Så blir det kanskje bedre kjent. For det går her, det seg ofte. Selv om alt det noen tid å synge. Og plutselig er det bare så høyt til. Det blir litt mer stor og kjent. 100.000 vis av møter. Frp protesterer etter at regjeringen vil gi over 600 somaliere varig opphold i Norge. Tangen-saken på bordet hos Norges Banks tilsynsorgan avgjør om det blir ekstraordinært møte etter skandaleseminaret. USA stanser all innvandring, sier president Donald Trump, for å hindre tusen har mistet livet. Prisen på amerikanske råolje har hentet seg noe inn igjen etter børsåpning i Asia i natt, og det er... 99 og 90 meter sparesko, 599! Hos kusen er spart! Flere omfattende studier viser at ingen gjensynlig vidt av blod kan dokumentere effekt på mange funksjoner i kroppen. Blant ekstraten må svelge seg av. Work on.
Başladım.